Men du vil kanskje huske dette bildet. For noen ganger synes jeg det litt sånn fint å se elever uten datamaskin. Jeg ser veldig mange bilder av elever foran datamaskiner. Men det jo disse vi snakker om. Det disse som på en måte på vei inn i livet, og det de som gjennom sin elevrolle skal ta en voksenrolle. For de skal jo faktisk ta over det samfunnet som vi da på et eller annet tidspunkt har stelt i stand for dem. Samme hvordan den kloden ser ut. Og da det to poenger jeg hadde for de som så meg sist. Fra et pedagogisk perspektiv, så er jeg opptatt av at dybdelæring, som jeg snakket om da, dreier seg om selvfølgelig læring, men også at du skaper deg en identitet i forhold til læringsprosessen. På mange måter så kan vi sette de to begrepene også i forhold til elevrolle. Og pedagogikken med sine perspektiver på menneskelig utvikling, på læringsprosesser, og ikke minst på etiske spørsmål knyttet til det å være en elev, det viktig verktøy for å forstå elever. Men så kan man på en annen runde si at didaktikken, den skaper en lærerrolle. Jeg sier ikke at pedagogikken ikke gjør det, men didaktikken gir oss verktøy til å tenke om hvordan et fag skal undervises i innenfor visse rammefaktorer. Og her kokt det ned bare til tid og rom. For var det en ting som gikk gjennom, som egentlig kunne vært stikkord for de elevene akkurat nå også, så det jo rett og slett at lærerne ga dem mulighet til å løse opp tid og rom. Slik vi kjenner skolen og har kjent den, både som den vi har undervist i, og som den vi har hatt kanskje barn i, og som den vi selv har gått i. Men struktur, den har på en måte sett nesten lik ut som struktur, som organisering av timer i 150 år, bare for å ta det sånn, cirka. Så har vi selvfølgelig hatt prosjektarbeid på besøk i norsk skole tidligere, og så sitter sikkert mange der og tenker, hvordan skal vi få til denne gangen? Og hva det som gjør det så annerledes denne gangen? Hvorfor skal dette funke nå, når vi ikke klarte liksom med de 20% timeplanfesta 1997-prosjektarbeidene å få til noe? Og kanskje ligger svaret i at vi har noen andre verktøy. Er det noe med digitaliseringen som gjør at vi mer sømløst kan jobbe prosjektorientert? Er det sånn at når vi bytter ut blyant og papir med internett, med kommunikasjonsmuligheter, med sømløse arbeidsplattformer i OneNote og Teams sammen, at vi faktisk kan få et prosjektarbeid til å fungere? Er det slik at prosjektarbeidet nå, når det digitalt, faktisk ligner på arbeidslivet? Og at det veldig vanskelig å finne argumenter mot prosjektarbeid? Fordi vi vet at vi skal sende elevene ut i arbeidslivet i sånn 2030-2040, og mest sannsynlig så kommer de til å jobbe på en skjerm. Enten de i det ene eller andre yrket. De har i hvert fall en kommunikasjon trolig gjennom en skjerm, eller de skal betjene maskiner gjennom en skjerm, og de skal løse oppgaver via skjermer. Så det jeg prøver å si noe om, det prosjektarbeidet, til dels, men også struktureringen av tid og rom i det jeg kaller en-til-en-klasserom. Klasserom hvor hver enkelt elev har fått sin digitale enhet, og det begynner å bli en praksis som annerledes enn den som var tidligere. Men så har jeg lyst til å bare ta i en liten, jeg vil ikke kalle det anekdote, men jeg vil tenke på at det noe vi må huske på. Og det spiller litt tilbake til et innlegg jeg hadde på Arendalsuka i august i år. Da trakk jeg fram en nederlandsk filosof og pedagog, han utdanningsforsker, heter Gert Biestad. Han opptatt av tre S'er, og nå tar jeg de på norsk, selv om sliden min her på engelsk. Han opptatt av det jeg kaller på norsk sertifisering, kvalifisering. Han opptatt av sosialisering og subjektifisering. Hvis vi tenker disse tre ringene her som omrisse av formålsparagrafen vår, så skal vi altså ikke bare trene ferdigheter og kompetanser som gjør at vi sertifiserer for videreutdanning eller arbeidsliv. Men vi skal også tenke at skolen sosialisering. Skolen også å skape subjekter. Og subjekter i skolen blir skapt gjennom elevrolle
ved at lærere tar nye lærerroller. Så står det masse sånne fine ord rundt, og det sånn, nesten sånn policy-språk. Men jeg syns at kanskje dette her kan være stikkord på det elevene stod og sa her i stad. De følte seg mer autonome. De følte at de fikk lov til å ta initiativ. De følte også egentlig at de hadde fått litt mer makt. Og når vi har drivet på reviewa, dette kommer jeg tilbake til, vi har gått gjennom betydelige internasjonale og norske artikler og rapporter på digitalisering av klasserom, så ser vi at en del forskere legger blant annet Basil Bernstein sine begreper om symbolsk makt på den endringen som skjer i klasserommet når elever arbeider på egen skjerm. Ofte da også kombinert med andre rammefaktorer som ligger i prosjektarbeidet. Denne har dere også sett før, hvis dere har sett meg før. For jeg tror den har fulgt meg ganske lenge. Og den kom fordi at jeg hadde et lite sånn foredrag internt på utdanningsvitenskapelig fakultet, en sånn forsker-Grand Prix vi hadde. Og så var jeg litt sånn retorisk, så sa jeg bare, hvorfor smiler alltid elevene foran skjermen? Og det hentyder jo liksom til alle de der bildene dere har sett av elever som sitter og smiler når de er i en skolesammenheng og jobber på en datamaskin. Ofte er jo de bildene tatt av noen som skal selge den teknologien som elevene sitter og smiler foran. Men jeg syns at det her er egentlig et bilde på to ulike elevroller som delvis, som jeg sa innledningsvis, er skrevet fram i det digitale, diskursen rundt eleven, og delvis er skrevet fram i policydokumenter rundt eleven. Og stikkordene ser sånn ut. Vi hadde før den lærerstyrte undervisningen. Den var papirbasert, det var enveiskommunikasjon, det var passive elever, og de var da selvfølgelig bare konsumenter av læring. Begrepet agency, sant? Det å liksom på en måte eie sin egen læringsprosess, det er så å si fraværende her. Og jeg karikerer på en måte, men samtidig så tror jeg, og her blir jeg anekdotisk litt, det blir jeg en gang iblant, men veldig mange som har hatt elever som kom hjem fra skolen, og sitter og prater rundt meningsbordet, og de gir uttrykk for at de ordentlig kjeder seg, så er det sånne timer de rapporterer på. At læreren har stått uendelig lenge og pratet, og at de bare skal følge med. For det er så innmari mye de skal gjennom. Og det kan hende jeg snakker noe mer om videregående nå, men jeg tror kanskje også jeg snakker om andre fag. Så det er en sannhet i dette. Men jeg er en del begreper her som jeg synes er litt vanskelig. Det er dette her, og til en viss grad dette her. For det som er på andre siden er selvfølgelig da elevstyrt, og ikke undervisning, men læring. Og dere har sikkert sett det på nye skoler, så heter det ikke undervisningsrom lenger, det heter læringsrom. Det er det som skal pågå der. Man skal ikke undervise der inne, men man skal lære. Det er selvfølgelig ikke en motsetning. Digitalt interaktivt, da blir det interaktivt selvfølgelig med en gang. Det skal jeg si noe om til slutt, for jeg skal snakke om dialog, som jo nettopp ikke er avhengig av skjermer alltid. Så får du da engasjerte elever med en gang, det kan vi jo se. Og så blir de altså produsenter av sin egen kunnskap. Ha den karikaturen her av stikkord i bakhodet. Fordi den henger sammen med en utrolig viktig tabell som dere har sett mange ganger, og som ligger i Ludvigsutvalget, og som heter dybdelæring og overflatelæring. Og det var sånn jeg snakket om det forrige gang. Men disse begrepene er antageligvis minst like gode hvis vi tenker elevrollen. Teknologien midt oppi det her har endret seg fra, la oss si, 1997 da, til å være en sånn, man skulle levere noe informasjon, til å fasilitere. Det var litt rart å høre på disse elevene her i sted. Altså, jeg prøvde å tenke etter, når kommer de til å nevne hva teknologien gjør for dem, og hvordan de jobber med den? Og de sa nesten ingenting om det. Det var liksom sånn, det var en sånn usynlig vegg her. Men mest sannsynlig så hadde de altså sittet med OneNote og Teams og kommunisert og slike ting. Og det har da altså, det fasiliterer hele prosessen. Nå står ikke jeg her og sier at vi kommer til å løse prosjektarbeid denne gangen, fordi vi er blitt digitale. Men la oss ha det som en slags hypotese. Hva er det digitaliseringen i norske klasserom muliggjør av nye arbeidsformer, og hvor en av de kan være prosjektarbeid? Og i tilfelle, hva slags elevrolle er det som blir skapt i den type praksiser? Ok,
Da kommer vi til kjent stoff for alle, ikke bare de som har vært der før. Det er 5 år siden kunnskapsgrunnlaget, elevenes læring i fremtidens skole. Den kunne nesten ha hett elevenes rolle i fremtidens skole. Fremtidens skole, det hovedrapporten i Ludvigsen-valget, og så stortingsmeldingen, sant? Og så har dere sikkert, noen av dere, sett kanskje noe av det vi har laget på FIX, men vi har snakket om disse 3 dokumentene, fordi det legger grunnlaget for Ludvigsen-utvalget. Dette er på en måte grunn... Hva heter det? Mursteinene. Det er internasjonale mursteiner som kunnskapsgrunnlaget på en måte er skrevet inn i. Den første er om hvordan mennesker lærer, og for dere som ikke har googlet det enda, How People Learn 2, den ligger åpent som en pdf. Utrolig mye bra forskning som det er konsensus om. Det er ikke sånn at forskere er helt uenige. De er enige om at det, sånn lærer mennesker. Og så har de et kapittel som heter Implications for Teaching. Ekstremt viktig kapittel å lese for dere som skal jobbe med utvikling. Denne her dreier seg egentlig om framtidens arbeidsliv. En amerikansk kontekst som relaterer 3 viktige fag da i skolen, som vi også kjenner her, som for oss vil være norskfaget, historiefaget og matematikk, eller realfag tror jeg de har med. Og ser hvordan kan vi lære disse fagene for å forberede elevene for framtidens arbeidsliv. Og så har du denne her, som er da selve kjernen, og særlig introduksjonskapitlet der, til den norske tabellen overflatelæring, dybdelæring. Her er nemlig originalen i den boka der. Og her er den dere kjenner. Og her har jeg ikke tatt de norske dybdelæring, overflatelæring, men jeg har tatt de engelske. Og de må vi se litt nøye på. Noen av dere har hørt det før. Det står altså på det som heter norsk dybdelæring, så står det Findings from Cognitive Science. Egentlig altså forskningsbasert kunnskap om hvordan mennesker lærer. Det er altså grunnlaget for hvordan man tenker om man driver undervisning på den måten. Så har du det de kaller egentlig bare traditional classroom practices, og som da har fått begrepet instructionism. Det er blitt på norsk overflatelæring. Og det begrepet stammer altså fra en mann, nemlig Samuel Papert. The Children's Machine, som dere kanskje ser her nede i hjørnet, kom ut når det var OL på Lillehammer. Det er 25 år siden. Og der påstår Papert at vi kan ikke drive på skolen sånn som det her. Vi må digitalisere den, og vi må arbeide på en helt annen måte. Og han kaller da måten man har drevet skole på for instruksjonisme. Og denne type instruksjonisme, den passer ikke, sier da Sawyer, som har skrevet det her, og som diskuterer Papert, det passer ikke for fremtiden. Fordi denne instruksjonismen, det passet for de vi skulle utdanne til i det forrige århundre. Men nå så må vi ha en annen type tilnærming til kunnskap, en annen arbeidsform, fordi disse studentene, disse elevene, skal delta i et annet type samfunn. Og mitt første spørsmål til dere, for dere skal få lov å sitte og prate litt, det er en ganske lang den økta her, og jeg skal prøve å liksom ta den stykkevis og delt, men det dere har vært vitne til de første, ja, la oss si 15 minuttene, det er delvis en liten repetisjon, noen av dere har sett det før, men det er en introduksjon hvor jeg på en måte knytter denne dybdelæringstabellen til en refleksjon omkring elevrollen. Og dere skal nå få lov til å tenke, i hvilken grad synes dere at Sawyer eller Papperts begrep instruksjonisme er treffende for dagens opplæringspraksis på deres skole har gjemt seg under der? Står skole der. Har dere en skole hvor lærerne arbeider på denne måten? Eller har dere en skole som har en annen perspektiv og som har en annen type undervisning?